Drømmen min er å kunne stå på en scene og leve av hobbyen sin. Det er jo noe som betyr veldig mye for meg, og jeg synes det er helt fantastisk. Og det, du får en så god følelse av å stå der, så ja, det er store drømmen. Jeg heter Pernille, og jeg er 17 år og er fra Oslo. Da jeg var yngre, så fikk jeg muligheten til å spille en lydbok sammen med Alexander Rybak. Det var utrolig gøy å få jobbe med en så flink og kjent musiker. Så der tok jeg liksom litt vendepunktet. 15145, Pernille. Drømmen min er for det første å komme videre i Idol, for det gir så mange muligheter. Og se på andre tidligere folk som har vært med på hva de har gitt i, så nei, det er virkelig drømmen å kunne leve av musikk og gjøre det man synes er best hver eneste dag. Ja, ja, det høres jo helt fantastisk. Ja. Jeg skulle ønske jeg kunne synge, så jeg hadde hatt muligheten til det samme. Ja. Er du klar? Jeg er veldig klar. Fantastisk. Åh, da heier jeg på deg. Tusen hjertelig takk. Masse lykke til. Takk. Hei. Hei, hei. Hello. Velkommen. Tusen hjertelig takk. Hva heter du? Pernille. Pernille. Ja. Hva tenker du å synge? Jeg skal synge en låt som heter Habits av Tove Lo. Mm. Ja. Uventet. Men da kan du egentlig bare begynne når du er klar. Ja. My bad dog, then I go to sex clubs, watching freaky people getting it on. It doesn't make me nervous, if anything I'm restless. Yeah, I've been around and I've seen it all. I get home, I got my mind, she's pinching on my Twinkies, throw up in the tub, then I go to sleep. And I drink up all my money, tasting kinda lonely. You gone and I gotta stay high all the time to keep you on my mind. Ooh, ooh, high all the time to keep you on my mind. Yeah, spend my days locked in a haze, trying to forget you, babe. I fall back down, gotta stay high all my life to forget I'm missing you. Tusen takk. Den, den coverversjonen av den låta burde ligge på Spotify. Ja. Veldig, veldig, veldig kul versjon. Takk. Likte vokalen veldig godt. Jeg får lyst til å høre deg synge mer. Skal jeg være veldig ærlig, skal jeg si det første jeg tenkte? Ja. Det var, er dette litt sånn musikklinjehakk i platen? Ja. Og med det så mener jeg at det er veldig mange som kommer, som går på musikklinjen, som har mer enn nok å fare med til å sitte på det merket der, eller stå på det merket der, men så stopper det litt der. Mm. Så kommer du inn, og så motbeviser du ganske kjapt med langt større overbevisning. Jeg synes det var bra, jeg, altså. For å unngå å ha hakk i platen hos meg selv, så bare sier jeg at jeg synes det var veldig bra jobbet selv. Tusen takk. Mm-hmm. Skal vi stemme? Skal vi gjøre det? Ja. Ja. Borges. Det er ja fra meg. Jeg synes det var bra, til og med bra pluss, men jeg er ute etter de aller, aller beste. Så dessverre, men det blir et knepent nei fra meg i denne omgang. Så vil jeg si, etter faen hva du prater med, Brysland, jeg vil si deg i Oslo. Tusen, tusen hjertelig takk. Gul billett. Takk. Kom igjen, billettet! Tusen takk. Vi ses i Oslo. Ja. Vi ses. Ciao. Du fikk med deg billett! Ja! Fantastisk! Herregud, som jeg skjærlet meg helt! Oi, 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 oi! Audition gikk bra. Den kunne gått litt bedre. Så neste gang nå, så skal jeg bare gønne på.
Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer. Men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.